Tor Erik Gunnarsen, tirsdagstreningen er over. Hvordan kjennes formen din ut? Nei, det er bra den. Trente vann med for fullt nå, og ting kjennes bra ut, og fysiske formen er bra. Trent godt selv om jeg har vært ute, så det er mest å begynne å nærme seg å være på stell igjen. Men vil jeg si at du er klar til morgen, eller? Nei, vi får se. Jeg tror kanskje det er litt tidlig å gå ut i full kamp, jeg har ikke fått trent så mye enda, så vi får se om jeg er med eller ikke. Men som sagt så begynner det i hvert fall å nærme seg å være klart for full guffe, så vi er ikke langt unna. Men da har vi i hvert fall møtt Molde på lørdag. Ja, det tror jeg kan slå fast ganske sikkert at det kommer det nok til å være. Så det er en kamp å glede meg til. Det blir artig, det blir nok full trøkk og forhåpentligvis 3 poeng. Det er en viktig uke for Rosenborg den uka her. Borte mot Jerv i morgen og borte mot Molde på lørdag, så det er en viktig uke. Ja, da, det er det. Det er mye viktige kamper fremover, både denne uka her og de neste par uker, klart. Så er det mye som kan avgjøres, både med tanke på Cup, Eliteserie og også Europa. Så klart, vi er nødt til å være på vårt beste nå de neste 2-3 ukene og prøve å få med oss så mange gode resultat som mulig. Og klart at det blir tøffe kamper, det gjør det definitivt. Og særlig Ajax blir jo absolutt en fin utfordring, men vi skal gjøre vårt beste. Jeg tror vi kan skape litt trøbbel for dem også. Du har vært skadet borte mot Celtic. Hvor kjedelig var det å se hjemmekampen fra tribuna? Ja, det var klart det var utrolig kjedelig. Det er jo de kampene man drømmer om å få spille og ha gledet seg til hele året. Og vi hadde et bra utgangspunkt etter bortekampen, så jeg hadde jo veldig, veldig lyst til å spille, selvfølgelig. Og det var ikke noe særlig å sitte og se på, men noen ganger er fotballen sånn, og man får bare gjøre det beste ut av det. Nå får vi noen morsomme kamper mot Ajax også, selv om det blir tøft, så gleder vi oss til det. Men om du ikke skulle spille i morgen, så regner du vel med at lagkameratene dine gjør jobben borte mot Jerv? Det er klart, vi vil jo gjerne komme oss videre. Skal vi til cupfinalen i år også, så må vi slå dem ut, men jeg tror ikke det blir noen lett kamp. Jeg tror det er en tøff arena å komme til, og et bra hjemmelag. Sikkert voldsom entusiasme og engasjement inn mot kampen, som alltid når vi kommer, og kommer nok til å gi 100% og velse det. Så vi må være klare, og vi må være forberedt på det. Og er vi det, så tror jeg vi er et bedre lag. Men vi tar dem på alvor, absolutt. Du måtte også stå over siste kampen mot Kristiansund. Det var artig å se her. Hvordan synes du midtstopperparet der gjorde med ditt og Jørgen sitt fravær? Nei, det var veldig bra det. Det er jo det er 4 gode midtstoppere i klubben her. Og alle gjør en god jobb når de spiller, så det er betryggende. Så det gjør at vi er ikke så sårbare for skader. Vi har folk som kan komme inn og gjøre en veldig god jobb. Og det blir mye kamp utover høsten, så det blir nok helt sikkert spilletid på oss alle sammen. Tusen takk for intervjuet, så lykke til. Yes, takk.